Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Orvin, og i dag så tilbake på Zoon. Det fredag, og Zoon kommer ut hver onsdag og hver fredag, så du må huske ut å sjekke ut de videoene. For de skjer hver onsdag og fredag, som sagt, og vi tilbake i alle fall nå. Så jeg har vært ut en liten tur, jeg skulle finne Dark Oakwood i forrige episode, men det fant jeg ikke. Jeg bygde også ramma av huset mitt, og i dag så nett å fullføre huset mitt. En del har i alle fall planer om det. Men først og fremst, jeg fant også mobspawner, for jeg var bare ned en liten tur i en mine. For jeg synes det kom ut så ekstremt mange zombier. Jeg skulle gjerne fått det på film, men det har ikke blitt noe facecam med. Så det er jo litt nedtur. Uansett, jeg kraftet meg liten diamond øks her, på grunn av at vi skal nå finne Dark Oak Forest, som jeg fant ut het, hva heter det? Roofed Forest, altså tak. Takskog da, på en måte. Så det er i hvert fall litt spennende. Det gleder jeg meg litt til. Så jeg skal begynne å høste litt igjen. Jeg skal høste litt vete her nå. Og så må vi låne hesten til Mathias igjen. Fordi at selvfølgelig så klarte jeg selvfølgelig ikke å finne den der skogen igjen. Og da var det ikke så mye vits. Så i hvert fall vi må finne den der skogen igjen. Jeg tror i hvert fall jeg vet hvor den er. Fordi at jeg har nå funnet en ny lokasjon til den der skogen. Så kan han få... Han vil kanskje ikke ha den her, han. Ok. Han vil kanskje ikke ha en siden sin annen. Og her ser jeg i alle fall at han begynte med litt tre. Det er stille. Ser du så Truls her kommer seg drit langt med de svære farmene som borte her. Og den er svær. Så jeg tror ikke han skal bli, tom for brød. I alle fall. Takk for å skise det. Alright, så da har jeg funnet den her skogen. Den svære skogen med masse dark oak wood. Så vi skal komme oss ned hit. Vi må faktisk... sikker resten sånn at han ikke dett, eller nei, ikke dett husker jeg, så han ikke er færvekk, så det vi må gjøre da, det at, nei, vi har ikke tøv. Ok, i alle fall, da gjør vi sånn her, da tar vi og crafter alle dem her om til planks, sånn, og så gjør vi bare sånn her. Sånn at, sånn, ok, da gjør vi sånn, og så sånn der, og sånn her. Slik at den ikke kan komme seg ut, ja. Da vet vi i alle fall hvor vi har hesten vår. Så da er det egentlig bare å begynne å hogge ned de trærne som er her. Alright, så da er vi tilbake igjen. Jeg har nå hugget ned en del trær, og jeg har da fått tak i litt over en stack, nesten en hel stack og en halv en, og fire sånne dark oak wood sapling. Så da har jeg i alle fall muligheten til å plante et nytt sånne trær hvis jeg... skulle ha bruk for enda mer, for nå har vi nærmere rundt 6-6 med dark oak wood planks, så det er jo perfekt. Så det som også har glemt å ta med, det at vi også trenger, eller jeg trenger da sand, for jeg trenger også glass på bygningen min, så da må jeg også lage meg en liten spade, så da tror jeg tar meg så veldig mye bry om hva slags spade jeg lager, det går vel sikkert like fort uansett. Trenger jeg bare en sånn her træspade, og så tar jeg også med litt sand tilbake, så jeg får laget meg i alle fall noe glass. Vi skal ikke ha så jævlig mye glass, så derfor tror jeg vi trenger å ta med alle sammen. Men en liten sløyt, en liten del med sand, det kan vi i alle fall ta med, sånn det ser naturlig ut, i alle fall når vi kommer hit neste gang. Oi, hva i svartes, her var noe lysvud. Ok, hesten, nå må du komme opp. Der. Og så må vi få tak i sånne leveler. Jeg ser at den har plasset ut noen ledetråd, tror jeg. Eller i alle fall vite hvor den skal. Det kan godt være at det er Cold Muffin eller en eller annen. Her har han puttet torches, eller veien nå. Ok, rett pil med retning dit. Ok, en mystisk pil. Aha. Da vet jeg i alle fall hvor veien vi skal. Kanskje vi må følge den hele tiden. Alright. Jeg retter den. Kommer selvfølgelig ikke forbi her. Det er så teit. Det er så teit. Minecraft graphics, nei, Minecraft logic in noen nøttskjell, skulle du si. Nøttskjell. Men da i alle fall er vi tilbake, ja. Da er vi tilbake, ja. Ok, sweet. Så da er vi tilbake, vet du. Og da har jeg med meg wooden, jeg har med meg sand, ja. Har med meg sand, og så må vi lure tilbake hesten til kjæreste Mitchie Princess, og. Like this. Og så, vet du, skal vi komme oss tilbake. Og lage masse ting, joho! Ok, så da har jeg smeltet opp glass, jeg har nå laget meg litt oak fence, jeg har laget meg litt wooden trapdoor, jeg har laget meg oak door, jeg har laget meg dark oak wood stairs, og slab, og så...
har vi en del inventoren her, som vi da skal fylle ut her i huset. Så det første jeg skal begynne med, det egentlig å plassere ut den her, skulle jeg si. Vi må plassere ut rammen. Vi gjør sånn her, gjør vi. Ja, vi gjør sånn. Ettersett. Ja. Ok. Det blir kjennes fint ut. Så da måtte da skal vi bestemme oss for designet på det her huset vårt. Så jeg vil egentlig ha... Jeg vil ha inn et vindu på huset mitt. Jeg er veldig glad i vinduer, så derfor vil jeg sette vinduet mitt her. Ups, sånn. Jeg vil ha den der. Ok, så... Det jeg skal først begynne med da... Det er den her detaljen den. Og jeg vil ha egentlig ganske sånn sketchy detaljer. Jeg vil ha egentlig ganske kule detaljer. Sånn som ser her nå. De ser i alle fall litt den silig ut. Synes i alle fall det. Det var lov flott å synes. Nå har jeg selvfølgelig ikke noen byggeblokk, så man kan bygge oppover det. Det skulle jeg gjerne ha, men det hadde jeg jo selvfølgelig ikke. Så der fikk jeg faktisk til å plassere den. Herlig. Sånn. Og så... Når vi lenger opp, bruker jeg bare, bruker bare trappene, ja. Det er perfekte byggeblokk, så det bygger seg oppover. For at vi må også opp hit for å da sette ut... Hva gjorde jeg nå? Hva gjorde jeg seriøst nå? Vi må... Der! Nei, vet du? Vi gjør sånn vi. Der. Sånn. Oppå der. Og så... Nei, det var ikke sånn der. Jeg skulle gjøre det. Det var ikke sånn. Det var ikke sånn. Ok, plass ut en slemme der da. Det fikk jeg da. Ok, sweet. Så må vi komme oss opp igjen. Uff, at det går en også når vi kommer oss opp igjen. Hopp over dit. Hva skjer? Hva skjer for noe? Hva skjer? Hva i svarteste er det som skjer? Hopp, og hopp, hopp. Nydelig. Skal de her, men så... Hvorfor må du hoppe ned? Hvorfor må du i alle fall dette sånn der? Det er så irriterende. Selvfølgelig så tok jeg en som... Åh, herregud, det her tror jeg kan bli en veldig, veldig, veldig lang dag. Det tror jeg. Det tror jeg så absolutt. Det blir sett ganske greit ut, synes jeg. Vi mangler bare den dirtblokken som skal være her. Den skal ikke være grass, og så skal vi ha et logo der. Og sånn blir det sendt ut. Jeg sa det. Det blir sendt mye mer kulere ut når vi har fått opp en flowerpot og... Og taket rundt, rett og slett. Det lover jeg ikke, det kjente å bli dritstilig. Så da gjelder det å gjøre da designet på andre siden. Selvfølgelig, da må jeg kan komme litt opp i høyden, så jeg får meg litt oversikt over det. To, ok, greit, ja. Så var det der jeg designet der da. Sånn, der, ok, det gikk mye bedre enn forrige gang. Sånn, nå kan jeg bare være så snill, og tusen takk, tusen takk, se hva snill det. Så selvfølgelig så må det passe feil. Det var min feil da, så det var ikke den, jeg skulle ikke si hans film, men jeg snakker jo til meg selv det egentlig, det er jo ingen sin feil der. Det er bare jeg som er så uforsiktig å plassere feil. Men da, i hvert fall kom oss dit over. Ok, that's sweet, that's very sweet. Tar han av det her, og så må jeg putte opp det. Klasse, det var vel, skal vi se, 1, 2, det var her jeg puttet den opp, vet jeg. Var her jeg puttet klasse, eller var her? Husker ikke sånt, vet du. Det var over der. Ok. Husker ikke sånt, ikke bra. Der, og så skal vi ha slabs dit. Der, der. Tar vekk den her, plasserer ut dit nå, og der, går vi bort av, ok, det var forsvant igjen, gjør jeg,
Det iallfall veldig positivt. Og så må vi fylle inn litt av glass på siden her, for her skal det være glass. Her skal det være trapdoors. Det skal på begge siden her også. Og så skal vi... Så skal jeg i alle fall fylle opp hit. Der. Og sånn det her. Og så skal jeg gå ut... 2, 1, 2, sånn. Jeg skal ikke sånn. Sånn skal jeg. Ikke. Nei. Sånn skulle jeg ikke. Egentlig så har jeg ikke noen mønster på det her akkurat, men jeg liker bare at hvis dere skal følge med her nå. Altså liker jeg et lite hull her, for da får jeg litt mer sånn... Det ser mer jevnere ut. Det ser mer at liksom... Det ser så jevnt ut, så da blir det sånn her. Rett og slett. Og da får jeg en pole opp hit, og så får jeg pole opp hit, så får jeg innover og utover, og så er vi ferdig med det. Ja. Så da må vi også fylle inn glass her. Som du sikkert ser, og så må vi ha et... Hvor stort glass skal det her være da? Hvor stort glass det her var da? Hva er det samme størrelse? 1, 2, 3, 4, 5. Nå gjorde det meg usikker. Nå gjorde det meg veldig usikker også. Jeg skal i hvert fall ha en sånn her. Og den her skal i hvert fall... Som det her, og så må vi fortsette opp og ned. Og så skal jeg ha noe avgjørende opp på hvordan den her blir. Da blir den sånn. Ok, så får vi litt sånn wave i det. Bare fordi at det er dritstilig. Sånn her. Og så kjenner jeg her godt nok. Så kommer den til å bli oppover sånn. Og gå ned der. Så skal jeg chatte oss her, og så blir huset dritstilig. Jeg lover dere. Så fort jeg får opp mitt fantastiske tak, så er vi egentlig ganske ferdige. Og så enkelt er det egentlig å bygge huset, så... Jeg har chatt, ser at også det er mørkt nå, sola begynner å gå ned. Så, da skal vi gå opp i vårt lille fugleperspektiv igjen, opp trappa her. Og så ser vi på huset vårt, ser på detaljene. Ja, det ser stille ut, det ser veldig stille ut. Så da må jeg si tusen hjertetakk for dere så på episoden her av Zoon. Jeg håper virkelig at dere gleder dere til Outlast, som kommer i morgen. Så får dere klipp på tommelopp-knappen, dere får kommentere, så får dere abonner, så får dere ha en riktig flott dag videre. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Mitt navn er Robin. Ha det bra.